jeg tenkt oss en liten tur på ski. Vi ville gå et par mil og besøke Nils Magnus Siri og familien hans. Og så skulle vi gå tidlig hjem. Men da vi kom frem der, så ble vi vel tatt imot av kona og barna. Fem kjekke jenter. Vi fikk kaffe og kjøtt og brød. Nils Magnus var ikke hjemme. Han var langt inne på fjellet og gjette regnflokken. Ravna og Risten skulle kjøre med mat til faren. Og nå hentet de kjørerein til oss også, så vi kjørte alle fire for å gi Nils Magnus mat. Det var ca. 2 timer å kjøre. Og når vi nærmer oss, så vi at teltet hans sto på vestsiden av et høyt fjell. Og der vi sto på toppen og så utover, så vi bare snø og fjell bortover så langt vi kunne se. Det fantes ikke tegn til liv, ikke et tre eller en busk, bare snøvidder. Det var fantastisk flott å se. Og midt i denne snøheimen sto der et enslig telt. Og der bodde Nils Magnus. Da vi kom frem, så lå han og leste i Salmageddie. Den la han vekk, og så kokte han kaffe til oss. Og aldri var jeg med på noe så kjekt og så koselig som å sitte på kne rundt bålet og drikke kaffe med sotsmak i det halvmørke teltet. Vi var med han ut for å se til regnflokken, og den bestod av mer enn 1000 dyr. Og vi kom ikke tilbake til huset før klokken 12 på natten, og da kunne vi ikke gå på ski til kirkestedet. Så der, og det hadde vi heller ikke fått lov til, for der hadde de redd opp så fint til Inger og meg på gulvet. Vi lå på varme, myke regnskinn med et rad nå over oss. Inger skulle spille i kirken dagen etter, så vi måtte tidlig av gårde. Etter gudstjenesten den dagen var det barnedåp i Lappestolo, noen kilometer nedover elven. Og de likte så godt at jeg hadde fotoapparat med. Så de inviterte oss med hjem etter gudstjenesten og spurte om jeg ville ta familiebilder av dem. Og det ble gjort. Så var det en person som betydde ganske mye for oss begge to. Det var Ellen Utsi. Vi var ofte på besøk i hennes hus, og hun var flink å fortelle, og hadde mange historier å fortelle fra sitt liv. Det var spennende å få med seg, det var kjempeflott. Og hun sang ofte fine salmer med mange vers. Det er minner som har satt seg fast. Ellen Utsi og hennes liv. Før jeg reiste hjem, så var jeg også innom hos Sara Eira. Hun satt og sydde småting som skulle selges til turister. Og da jeg gikk fra henne, så fikk jeg denne vesken. Den sa hun at jeg måtte ta med hjem og ha til minne om henne. Så den har jeg enda. Jeg hadde også ofte
hjerte. Vi hadde ganske mye på sykehjemmet og gamlehjemmet å gjøre. Og der husker jeg spesielt søster Karen, og så husker jeg Mathilde Hodnefjell, for hun var fra samme distrikt som meg her i Rogaland. På sykestua, gamlehjemmet, der var vi alltid velkomne. Og der, det som sitter igjen der, det var hvor fantastisk det var å få servert et glass med melk. Der hadde de egne kyr, så der hadde de melk. Melk fikk vi ikke kjøpt i noen butikk. På sykestua, på gamlehjemmet, der fikk vi melk og brød. Ellers var det kaffe og kaker. Og så var det jo varmt og godt. Og når strømrasjoneringen var over, så fikk jeg komme til sykehjemmet og dusje innimellom. Det var også godt. Og så må jeg jo også fortelle at vi var i flere brylluper. Og det var også store opplevelser. Vi var i et bryllup. I februar. Først var det konfirmasjon i kirken, og rett etter konfirmasjonsgudstjenesten så kimte klokkene på nytt. Da var det bryllup. Og brudefølget kom bortover mot kirken. Først kom alle de gifte, par og par, så brudeparet, og så kom de som var forlovet eller var sammen og snart skulle gifte seg, og til slutt så kom alle unger og løse individer, som jeg kaller det. Det var tydelig og fint, og så ble det fotografert selvfølgelig. Bruden hadde levende tulipaner, og de hadde pakket inn i et stort ullsjal for at de ikke skulle fryse. Og da følget satte seg i bevegelse igjen mot bryllupshuset, så kom brudgommens mor og inviterte oss med. Og vi takket ja og ble med i følget. Og festen var annerledes enn det vi var vant med sørpå. I rommet var det dekket et langt bord, og den eneste bordpynten, det var en liten grønn silkeduk som lå på bordet foran brudeparet. Og menyen var bidos og siskesuppe. Og begge rettene spiste vi i samme tallerken. Etter hvert som folk ble mette, så reiste de seg og gikk og ga plass til nye. Og det var stadig nye bosettinger. Og mange sto ute og ventet på tur. Det eneste som satt i ro, det var brudeparet. De skulle sitte og spise sammen med alle gjestene. Og så var vi også i et bryllup senere på året. Det var et spesielt bryllup. Der ble vi invitert. Og det var Berit som gifta seg. Og hun var søster til Karen Anne Loggia, som var med og spilte i Per Høst sin film Samejakke. Og det var veldig, veldig stas å få være med i det bryllupet. Der hadde de dekt langbord på kjøkkenet til 30. Og mens vi var der, så var det vel en 6-7 bordsettinger. Der fikk vi servert reinsdyrsteik, poteter, grønnsaker og syltetøy. Og desserten var siskegrøt med fløte. Det ble spist atskillige kilo med kjøtt og haugevis med kaker. Bakeren hadde pyntet 25 store smørkremkaker og bakt mange formkaker og småkaker. Og de var så fint pyntet,
Bruden hadde tett i tett med strålende sølger på brystet, og begge hadde beltene sine helt besatt med sølvknapper. Og flotte, fargerike silkesjal. Bare de rørte seg, så rislet de alt sølvet, og det skinte og strålte de flotteste farger. Vi var i bryllupshuset nokså lenge, og det var en spennende og flott opplevelse. Og så vil jeg ta med den siste store opplevelsen. Dette var i midten av mai. Det var en fredag kveld, og Inger og jeg så når fire flyttsomme familier begynte på vårflyttingen. Det var fire Eira-brødre fra Rignaci. Og første leirplassen deres var alltid hvert år på fjellet, like ovenfor bygda. Og der bodde de til de hadde fått gjort alle innkjøp. De kjøpte inn mel, kaffe, sukker i sekker og margarin i kasser. Inger og jeg kom der opp i 9:30 om kvelden. Sola var gått ned, så jeg kunne ikke ta noen bilder, for mitt apparat måtte ha dagslys. Men det var festlig der oppe. Det var satt opp fire store telt, og utenfor så sto det mange fullastede sleder. Vi lekte med småbarna og kastet med lasso, men de små 5-6-åringene var flinkere enn oss. De lo godt når vi ikke klarte det. I teltet til Aslak fikk vi kjøtt og kaffe, og det er også noen veldig kjekke og flinke folk. De hadde fire gutter. Den eldste, Mikkel Ailo, han gikk i 2. klasse. Og han var så søt og så kjekk og så flink. Han kunne regne opp alle Norges fylker. Han visste også hva for et fylke Stavanger lå i. Ingen kunne lure han. Og så hadde de også 2 gutter på 4 og 6 år. De ble kledd på og lagt i sleden med en saueskinnsfell over seg. Og så la moren et rano over de og surret det faste sleden. Det så ut som det var en bult med sengtøy, men inne i denne bulten lå de 2 guttene og sov så trygt og godt. Og så var det noen som gikk etter kjøreregnen, og komsebarnet ble stelt og pakket ned i komsa. Og denne fikk plass i morens slede, godt innpakket i skinn. Da regnflokken kom, fikk alle det travelt med å kaste fast alle regnene. Hundene passte på at flokken ikke spredte seg. Selv gamle Akko var med å kaste lasso. Da alle reinene var fanget, ble teltet tatt ned og reinene satt sammen. Kona hadde barneslene, sengetøysleden, kjøkkensleden og teltslene i sin reide. Mikkel Ailo hadde i år for første gang egen reide. Han var fryktelig stolt. Endelig var alle ferdige, og vi kunne gå rundt til alle og si «Manna dervan!». Og så satte reidene seg i bevegelse til Nordreisa. Klokka var blitt 1:30, og det var like før soloppgang. Det var fantastisk flott å se vel 100 rein med sleder kjøre bortover vidda mot den helt røde himmelen. Vi som sto igjen hadde nok lyst til å være med, men vi måtte rusle hjemover. Men det vil si, vi ruslet ikke, og vi var helt stivfrosne, så vi hoppet og sprang nedover bakkene.
Jeg vil ønske alle mine venner i Kautokeino en riktig god jul.